neste øvelse vi skal gjøre med stikket, det er flies. Jeg bruker ribbeveggen her, det kan sammenlignes med for eksempel et dørhåndtak. Så da fester du det bare i dørhåndtaket. Du kan gjerne ta to eller tre steg bort fra dørhåndtaket, sånn at du får litt mer tygde. Kan du enten ta en fot fram, eller så kan du også lene deg fram sånn. Jeg bruker å ta en fot fram, og bruker min sterkeste fot, som da er høyre. Så kan du velge om du enten vil kjøre en vanlig push, eller om du vil ta albuen litt ut, og kjøre en flies. Du kan også kombinere dem, med at du tar andre. Dersom du vil ha mer belastning, så kan du trekke deg enda lenger bort ifra dørhåndtaket. Eller så kan du også holde lenger inn på strikket, og da får du type andre håndtak også. Og det er tungt. Det er tungt. Da går vi over til push-ups. Vi bruker strikk for å få ekstra belastning. Jo lenger inn mot midten du surrer opp i hendene dine, jo tyngre blir det. Ta strikket, legg det bak på ryggen. Gå ned i normal push-ups-posisjon, som er litt bredere enn skulderbrillet. Du kan også gå litt smalere for å ta triceps. Hvis du tar den smalere varianten, så sørg for å ha albuene inntil kroppen. Neste øvelse for skuldre, militærpress eller skulderpress. Ta en fot eller to oppå stikket. Hvis du tar to, så kan du stille deg bredere for å få større belastning. Jeg velger å ta en fot, ta strikket bak albuene. Gjerne ta haka litt opp, press opp og hold litt. Og sakte ned. Opp, hold litt, sakte ned. Hvis du vil ha større belastning, kan du holde som kjent lenger ned på strikket. Akkurat samme prosedyre. Opp, hold, sakte ned. Neste øvelse, side her. Som kjent, en fot eller to føtter. Stram mage. Hender ut. Hold litt. Sakte ned. Kan prøve å komme deg over skulderhøyde. Og hold. Hvis du kjenner at det er for tungt, så at du stopper ned her, så kan du gjerne gå ned en styrke og bruke en annen strikk. Da er det som kjent over skulderhøyde målet. Neste øvelse, skuldre, front her. Som kjent, en fot eller to. Armene fram, her også litt høyere enn skulderhøyde. Hvis du igjen kjenner at du klarer bare å løfte dem under skulderhøyde, så må du gå ned en styrke til en annen strikk. Opp, hold, og ned. Her også, hvis du har det tyngste strikket og det er litt lett, kan du holde lenger ned på håndtaket. Neste øvelse, triceps. Triceps pushdowns. Jeg tester den her. Det kan sammenlignes med for eksempel toppen av en dør. Håndtak, bruk fantasien. Fester det over. Ha håndtakene sånn at du har håndflatene innover. Avhengig av hvor tungt du vil ha det, hvor langt du går bak. Lene deg litt fram. Ha albuene inntil kroppen. Gå ned. Hold. Sakte opp. Ned og hold. Sakte opp. Når du går opp, prøv å ikke gå helt opp, så du kommer til å begynne å hvile. Du må gjerne stoppe litt etter 90-graderen. Og så gå ned igjen. Da går vi over til en annen variant av fransk press. En fot eller to føtter på strikket. Albuen over hodet. Inntil. Og press opp. Samme. Hold på toppen. Og sakte ned. Det var øvelsene. Vil du ha mer tips til trening, så anbefaler jeg å gå på 3t.no/hjemmetrening. Strikkene får som sagt kjøpt på 3tshop.no og finnes i forskjellige styrker. God trening!